Er Bibelen sann? Det er et veldig relevant og sentralt spørsmål. Fordi at i Bibelen, der har vi alle elementer i den kristne tro. Og der framfor noen annen plass, blir vi kjent med Jesus som er hovedbudskapet og hovedpersonen i den kristne tro. Alle kristne og de fleste kirkesamfunn opp gjennom tidene har sagt at ja, Bibelen er sann fordi at den er Guds ord. Og da tar de ikke ut av løse luften, men da baserer de på Jesus sine ord og apostlene sine ord. Og et av de ordene finner vi i Johannes 17, 17. Der ber Jesus til sin far, og så ber han for sine disipler, og så sier han det her. Hellige dem i din sannhet. Ditt ord er sannhet. Så her sier Jesus at Guds ord er sannhet, og at det er det som hans disipler skal bruke for å bli mer lik han. Sannheten er det som setter fri og som forandrer oss. Paulus sier noe av det samme i 2. Timoteus brev, kapittel 3, vers 16 og 17. Der sier han at hele skriften er innåndet av Gud. Skriften er et produkt av Gud, den kommer fra Gud, og Gud som er sann og som ikke kan lyge, han taler sannhet. Derfor kan vi si at Bibelen er sann. Men så er det noen som innvender at ja, men det er jo det andre som sier om sine bøker, det er det andre som sier om sin religion. Så hvordan kan vi egentlig vite at Bibelen er sann, og at den er der den sier den er? Vel, da må vi etterprøve det. Da må vi forske, og så må vi finne ut av om de påstandene som står i Bibelen, om de stemmer. Og da har jeg fire aspekter som jeg vil ta fram, som jeg vil nevne for deg at du skal tenke på. Og det første, det er at Bibelen er en historiebok. De bibelske forfatterne er så opptatt av å understreke det her, at det her skjer på den og den plassen, at det skjer mens den og den personen var konge, at det skjedde med deg og de personene. Sånn at du kan sjekke ut om det de sier faktisk er sant. Så det her historiske elementet er så viktig. Vår tro er fundamentert i historien. Og da blir bevist gjennom arkeologi og gjennom historisk forskning og så videre, at det her stemmer faktisk. Ja, det var faktisk en fyr som heter Pilatus, det var faktisk en konge som heter David, og så videre og så videre. Og en annen ting i den forbindelse er at apostlene spesielt er så opptatt av å understreke at vi var øyenvitner. Vi så Jesus, vi var med han, vi hørte han, vi vandret med han. Og da sier de nettopp for å vise at dette er ikke eventyr og oppdikta myter. Dette er ikke tatt ut av løse luften, sånn som gresk mytologi eller spagettimonstre. Det var det første punktet. For det andre så er Bibelen rasjonell. Og dette viser også at den er pålitelig og sann. Bibelen er skrevet av 40 forskjellige forfattere, på 3 forskjellige språk, på 3 forskjellige kontinenter, på en periode på over 1500 år. Og så er de likevel samstemt i det de sier, og de har rett i det de sier. Så harmonien i Bibelen viser også dens pålitelighet. På tross av alle de forskjellige folkene og på de forskjellige plassene, de forskjellige riker og tidsalder, så har de likevel et enhetlig budskap. Og det budskapet er om Jesus. Jesus sier i Johannes 5 at skriftene, det gamle testamentet, handler om meg. Og det er ingen tvil om at det nye testamentet handler om han. Så Bibelen er samstemt og rasjonell. For det tredje, så er også Bibelen guddommelig. Og det er så mange profetier i Bibelen, hundrevis av profetier, som du kan etterprøve, som du kan studere og se om stemmer. Og du vil finne at de stemmer. Mange av profetiene stemmer og har gått i oppfyllelse. Og det her er Guds stempel på Bibelen. Det viser oss at denne boken kommer fra Gud. Og en profeti som jeg vil bare anbefale deg å studere, det er Jesaja 53. Skrevet 700 år før Jesus levde og vandret iblant oss, og så beskriver den Jesus så nøyaktig og så presist at du skulle tro at Jesaja skrev det her etterpå han hadde vandret med Jesus, men han skrev det altså 700 år før. Så profetien er et guddommelig stempel på Guds ord. Så det her var 3 aspekt, men de aspektene er ikke nok til å overbevise deg til å omfavne sannheten. Fordi det er også et fjerde aspekt, et åndelig aspekt. Og i 1. Korinterne 2, vers 14, så sier Paulus at et sjelelig menneske, et naturlig menneske, det vil ikke ta imot de tingene som er av Guds ånd. Men så sier han litt før at vi har tatt imot det fordi at Guds ånd har åpenbart det for oss. Så da, til syvende og sist, så er det noe som Gud må arbeide i deg for at du virkelig skal omfavne de sannhetene som du ser i Guds ord, og holde det for sant og holde det for godt og rett i ditt hjerte. Så, er Bibelen sann?
Ja, den er sann. Den er historisk pålitelig, den er rasjonelt samstemt, og den er guddommelig inspirert, og det ser vi gjennom profetien. Men så er det også det her åndelige aspektet om at Gud må arbeide i oss for at vi skal omfavne denne sannheten. Og vi må takke Gud for at han har gitt oss Bibelen, fordi at der får vi svaret på alle store spørsmål og alle viktige spørsmål i livet. Der finner vi Jesus Kristus som er vår frelser. Så jeg er så glad fordi at vi har Bibelen, vi har ord fra Gud som kan gi oss evig liv. Amen.